På neste jakta vi skal se, så skal vi bevege oss nordover i landet til Meråkerbruk. Og det er jo et område som er kjent for store okser. Og jeg tror jo noe av grunnen til det er at det er store områder, godt beite og mange øde fjelldaler hvor disse store gutta kan få gjemt seg bort da, og slipper unna oss jegere. Forventningene var ganske store når vi bevegde oss mot Meråkerbruk. Her hadde vi det så spennende som løshundjakt kan bli. Vi var kloss inn på losen og fikk konstatert at det var en okse som vi har på kvota. Og så fikk vi et vindpust i nakken og elgen dro. En god stund trodde vi at alt håp var ute. Men vi kunne se på peileren at losen bevegde seg ned mot noen store myrområder med skogholmer. Og der begynte losen å roe seg ned igjen. Det var litt av det her. Det var hjelpskattig. Ja da. Ja da, litt av. Det var tydelig hjelpskattig. Og så tydelig hjelpskattig. Ja da. Ja da, tydelig hjelpskattig. Ja. Der ligger den. Der ligger den, ja. Vi var jo først inne på stålos med ruffe her. Hadde stått en times tid veldig tett. Så vi var inne på 30 meter på det nærmeste, og da var det vanskelig vind. Og så fikk oksen være oss til slutt og stakk, og så fikk vi tatt den igjen på
på ganglos her da, så jo på peilene at det gikk ut på en sånn skogtar mellom to store myrer, og så fikk vi stelt oss foran og avskjerte, så det var jo perfekt. Kom oksen rett i fanget på oss. Moro! Thank you.